Både Edvald Boasson Hagen og Tor Hushovd kommer seg av gårde i brudd opp mot Kolde og Bisk. Jeremy Roa og David Moncoutier kommer seg først over høyeste kategori I fjellet, men Hushovd tredje mann over. Tor på toppen. Dette klarer du, Tor. Og jager franskmennene på vei ned mot mål I Lourdes. Moncoutier hentes først og yter ingen assistanse. Det takkes han for på denne måten. Klin til nå, Tor. Ja, han går til. Kom igjen, Tor! Kjør frem, Moncoutier! Og Hushovd benytter samme taktikk på Roa noen kilometer fra mål. Må ikke Moncoutier komme opp på dem. Nei, det var ikke det. Han. Han går, Tor går! Der går han. Tor går! Tor kjører! Kom igjen, du har masse grep! Ja, han sprang! Han sprang opp! Hvilken... Oi, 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 Tor! Hvilken parademarsj! Det bare å bøye seg I støvet! Gratulerer med dagen, Tor Hushovd!